Stavanger, the most beautiful city in the Kanskje det er sommer i Stavanger nå. Kanskje det ikke blir over 25 grader. I hvert fall ikke de nærmeste dagene, men det blir heller ikke noe særlig med regn. Det blir egentlig ganske bra vær, en god del sol. Men temperaturen den kommer bare ikke over 20 grader. Så dere får holde ut enda noen dager og vente på at varmen også skal komme. Men det er jo nok at det ikke regner. Så dere ser så har i hvert fall varmen kommet tilbake til Spania. Det er noen som begynner å klage til og med, men det gjør dere ikke i Stavanger. Nei, ha en god dag i kulden, holdt jeg på å si. Altså, nå har vi jo kommet i en sånn situasjon at nå må jo noe gjøres. Det som jo skjedde var at Åse Kleveland fikk en sånn fiks idé. Så at nå skal det kun være en lokal TV i hver region. Det er hedenskap. Og det er hedenskap. Hedenskap holdt ut. Det som fremgår denne kringkastingsloven, det er bøte eller fengsel inntil 6 måneder for overtredelse av denne loven. Nå var det sånn de jobbet under krigen nå, for å finne disse her sabotørene. Heden skal folk ut! If you don't have any art, you're pretty much lost. Heden skal folk ut uten oppveksten til. For det mener at islamisme kan svare til fascisme og nazisme i Europa. Ikke mer sukkertøy og ikke mer lade, sleng ikke gulrot opp med.